er jo en stor satsning som må gjøres gjennom regjeringens handlingsplan. Der seks enheter, eller ni kommuner, har valgt ut som, prøvepilotkommuner for forebyggende innsats. Og dere i Sirus, dere har fått i oppgave å evaluere prosjektet. Og der er det vel sånn at det både foregår en effektevaluering og en prosessevaluering. Ja. Du er ansvarlig for prosessevalueringen. Så lurte du litt på om du kunne si noe om hva slags problemstillinger og hva slags evaluering det her egentlig er. Ja, for det første så vil jeg jo si at akkurat dette er et veldig spennende aspekt ved regionprosjektet. Det at det er satt i gang en såpass omfattende både prosessevaluering og effektevaluering av samme prosjekt. Og at disse to evalueringstilnærmingene følger hverandre gjennom hele prosjektet, det er noe som er mer unikt enn vi kanskje skulle tro, og som er utrolig spennende, fordi at det betyr jo også at det er forskere med ganske så ulik tilnærming til denne virkeligheten som samarbeider, og det er spennende og utfordrende for oss alle sammen. Det jeg er opptatt av i prosessevalueringen, det er jo å se på de prosessene som settes i gang i regionprosjektet. Og det betyr da at i første omgang så er jeg opptatt av å se på hvordan de sentrale visjonene og målsettingene som står i handlingsplanen og andre steder, hvordan de blir oversatt til praktiske, konkrete tiltak ute i kommunene. Altså, denne oversettelsesprosessen er i seg selv veldig interessant. Så er jeg også opptatt av at fra sentralt nivå og ut på det lokale, så kommer det ikke bare noen motsetninger og noen ideer, det kommer også noen penger. Og disse pengene kommer ut i til dels ganske fattige norske kommuner, som vanligvis ikke har så mye penger å bruke på forebygging. Så hva skjer når det kommer noen penger sånn ut i disse kommunene som de kan bruke på forebygging innenfor en tidsavgrenset periode? Sånn at hvis vi ser på det som liksom er inputen inn i disse kommunene, så er det noen tanker og ideer, og så er det noen penger. Men så er det faktisk en input til som er både vanskelig å måle og vanskelig å reprodusere hvis man skal begynne å gjøre dette i alle kommuner. Og det er den faglige støtten som kommunene får fra de regionale kompetansesentrene, som kanskje er en like viktig input i disse kommunenes forebyggende arbeid som akkurat pengene. Så det jeg ser på er hvilke prosesser som settes i gang i kommunene når denne inputen kommer. Jeg ser for så vidt også på hvilke prosesser som er i gang på det sentrale nivået. Altså, hva er det som gjør at man har formulert seg på denne måten? Hva er det som gjør at man har valgt ut akkurat disse tiltakene? Jeg ser også på hvordan samhandlingen er mellom de ulike aktørene, eller altså hvordan kommunikasjonen og påvirkningen er mellom det sentrale og det lokale nivået underveis i denne prosessen. Det betyr at jeg er med på veldig mye av det som skjer, både på det sentrale nivået i Sosial- og helsedirektoratet, og at jeg prøver å være med på mest mulig ute i disse kommunene. Men det betyr at prosessevalueringen tar ikke nødvendigvis den endelige målgruppen, nemlig barn og unge? Prosessevalueringen bryr seg relativt lite om den endelige målgruppen, som er barn og unge for en del av prosjektene, som er folk som besøker utesteder, for eksempel, for ansvarlig vertskap, som jo er en av de tiltakene som er i nesten alle pilotkommunene. Så altså, det vi er opptatt av er, eller det jeg er opptatt av, er i mye større grad iverksetterne.
Hva er det som får dem til å gjøre sånn som de gjør? Hvilke rammebetingelser har de for å gjøre det de gjør? Hvordan opplever de handlingsrommet sitt? Hva gjør de, og hvorfor gjør de det? Altså, jeg bruker stort sett de vanlige, klassiske, samfunnsvitenskapelige datainnsamlingsmetodene, bortsett fra det å sende ut spørreskjemaer i stor målestokk. Jeg henter veldig mye data fra tilgjengelige dokumenter. Planene fra de ulike kommunene har vært veldig viktige for meg. De sier veldig mye om hva de skal gjøre og hvorfor. Og kommunene har også vært flinke til å lage underveisplaner og underveisoppsummeringer og spesialplaner for enkelttiltak og sånne ting, som er en viktig datakilde for meg. Så bruker jeg intervjuing, ganske kvalitativ og ustrukturert intervjuing i stor grad. Og da forsøker jeg å intervjue sentrale aktører på alle nivåer, både de som er på det sentrale nivået i Oslo, i Sosial- og helsedirektoratet, og jeg forsøker å intervjue de lokale koordinatorene ute i kommunene, medlemmer av de lokale prosjektgruppene, altså de som er ansvarlig for de enkelte intervensjonene, de enkelte tiltakene i kommunene. Og jeg prøver å også få til intervjuer med de som sitter i de lokale styringsgruppene. For det er jo sånn at man har vært opptatt av å forankre de lokale regionprosjektene på et høyt nivå i kommunen, både politisk og administrativt. Det betyr at i de fleste kommunene så er det rådmann og ordfører, eller noen som er på omtrent det nivået, som sitter i styringsgruppa, og de forsøker jeg også å få snakket med for å finne ut hvorfor de gjør dette her, om de tror det er noe vits i, hva gjør de og hvorfor. Og så forsøker jeg å være til stede på enkelttiltak i den grad det er mulig. Men det er klart at her er det 6 kommuner, og de er spredt over hele landet, og dette, det er noen rent praktiske begrensninger på hva som er mulig å være med på og ikke. Men når du nå har gjort alle de her intervjuene og vært til stede på møtene, så har du har jo fryktelig mye. Jeg har enorme mengder data. Ja. Hva gjør du med det da? Det jeg gjør da er jo at jeg forsøker å sette opp noen punkter, noen kriterier på hva det er som er viktig å se etter i forhold til hvordan dette fungerer i kommunene. Så prøver jeg å gjøre det sånn underveis at jeg jobber egentlig litt både på kryss og på tvers, og med det så mener jeg at jeg forsøker på den ene siden å gjøre meg opp et slags bilde av hva som skjer i den enkelte kommune. Hvor er de viktigste bremseklossene eller snublesteinene for at ting skal gå bra i den kommunen? Hva er det som pusher, og hva er det som bremser i den kommunen? Hvordan er den kommunen forskjellig fra de andre? Jeg prøver også å lage meg et sånt bilde av hver enkelt kommune. Samtidig prøver jeg å jobbe på tvers, ved at jeg for eksempel velger ut ett enkelt tiltak som er iverksatt i mange kommuner, som for eksempel ansvarlig vertskap, og lage en oversikt over hvordan ansvarlig vertskap har gått i de ulike kommunene. Altså det jeg selv synes er ganske interessant, og som jeg tror også forteller noe om betydningen prosessevalueringen kan ha som en slags bakgrunn for effektevalueringen, er jo at det jeg finner i disse her mer tverrgående studiene, med for eksempel å se på ansvarlig vertskap, er jo at jeg ser at det man gjør når man iverksetter ansvarlig vertskap i disse ulike kommunene, er veldig forskjellig. Og det betyr jo at selv om både effektevalueringen og man på sentralt nivå har en tendens til å snakke som om det å gjennomføre ansvarlig vertskap var én ting som er likt i alle kommuner, så er det jo ikke sånn det er. Altså, det har fått sin spesielle utforming i hver av disse kommunene, og de gjør det på relativt ulik måte. Og resultatet av det er selvfølgelig at vi skal ikke bli overrasket over om det har en effekt et sted og en annen effekt et annet sted.